Dere trodde kanskje jeg hadde gitt opp her. I denne videoen har jeg bare 30 sekunder på å finne ut av hvilket land jeg i. Dette Norges beste GeoGuessr-spiller, del 3. Hva for noe? Ja vel? Ja vel, ja vel. Hva mer? Private? Privat? Det ikke... Hæ? Dette gir ikke mening. Dette gir ingen mening. Nederlandsk, det kan jo fort være... Men... Ja. Dette derimot... Se et skilt der borte, men... Om det hjelper så mye, vanskelig. Dette er jo altså... Så gamle bilder av Sverige. Århus. Her i Danmark, når jeg tenker meg om. Ja vel. Sri Lanka, kanskje? Eller Singapore. Det er fort sånn. Kjører vi på feil side av veien her, gutter? Da er det fort Singapore, da. Kan være engelsk også. La oss prøve Singapore. Er ikke jeg drikket her, da? Så vidt. Og lø. .ke. La oss bare trykke der enn så lenge. Men det ikke sikkert... Ja. Ser vi litt sånn på fargene her, da. Men... kanskje vi... Ja. Det ikke sikkert vi... Det må være det. Hurra. Oi. Kan at vi blir lurt, men... Det bare å trykke der. Hvis dette er en ambassade, da... da blir jeg redd. Ja, enda et. Ser veldig sånn ut på språket. Ja. Kult. Veldig høy kvalitet. Oi. Vi har god tid på å finne ut av det. Ikke det. Ikke det? Jo, det. Check, ja. De har så like farger alle disse her at jeg blir et svimmel. Kan jeg ikke bevege meg noe mer? Altså, det må være det. Hvis jeg blir lurt igjen. Ok. Ojo. Østeuropa igjen, eller? Polski. Polski. Ja. Jeg ikke sikker, men det sto Polski der, så det kan at det... Hvis jeg kan få et grønt skilt, så er vi sikre. For det, hvis jeg har forstått det, sånn det funker. Ja, det var riktig. Oi. Afrika? Spørsmålstegn. Sri Murugan Stores, Sri Lanka, det er ikke Afrika. Det er der. Ja, kan fort være det, ja. Ja, jeg stemmer ja. Det var riktig. Ting som ser ut som Mexico kunne vært for første øyekast, har jeg lært, er Argentina. Men, ja, dette. Det kommer jeg ikke til å klare å finne ut av. Eller kan også være Uruguay, liksom. Kan jeg få ett hint? Ja, vi tar Argentina. Men det er... Oi, det var riktig. What the fuck. Østeuropa. Men hvor? Hva er dette? Det kunne vært veldig amerikansk, da. Men det er sånn Texas-type. Church. Ja, er det Texas?
synes det var så dårlig kvalitet på bildene, og da føler jeg det ofte Østeuropa. Åh, jeg var kanskje trykket et sted. Ja, hva var det? Louisiana. Boom. Flagg. Flagg, flagg, flagg. Hva slags flagg det? Er ikke det... Ikke den. Men, hæ? Hvitt. Åh, ja. Hvitt. Og svart. Men hvor svart? Hvor svart? Hvit og blå? Kan det bare være tull? At det ikke har noe med sakene å gjøre? Schweiz der. Jeg vet ikke. Jeg rykker å trykke. Nei, det gjorde jeg ikke. Men det var Schweiz. Det Liechtenstein som har de fargene? Jeg husker ikke. Men vi klarte 10. Vi klarte 10 på rad. What the fuck? Var ikke det 10 på rad da? Trykk liker.